Hoi hoi hoi! Yeah, from Gia Outdoors and my daughter. Today I decided to make a little short video and teaching her how to make fire in our indoor oven, wood stove, without using a lighter or matchsticks, but rather using the firesteel. She has no practice. This is the first time I told her what to do, and I'm guiding her on her way. And yeah, please watch the movie and see how that goes. Enjoy! Det er ikke så farlig hvis du setter den kniven ute på spissen der nå, så holder du liksom den her fast med kniven henne sånn, og så får du med den. Du får litt hardt da. Ok. Jeg må holde den. Da må du slå ut på kanten der, sånn. Ja, kom igjen. Det var koseslår på nå, ja. Hæ? Det var koseslår. Du har tatt en litt stor bit. Det er ikke så farlig. Jeg kan hjelpe deg litt rann på veien. Ja, det blir bra det. Og så skal vi lage noe som heter shavings. Det er samme som du gjør når du spikker. Du lager sånne krøller. Kan du si da? Kniven litt lenger ned, slik at du skjærer opp denne fingeren. Denne må du holde hardt fast. Så holder du ordentlig ut av den. Jeg tror det er litt lenger, tror jeg. Det er nok lettere hvis du holder tommelen din også rundt kniven, sånn. At du holder rundt den. Sånn? Nei. Du holder ordentlig rundt den, sånn. Sånn.
forsarme lenger inn på kniven her inne. Bare så litt lettere å kontrollere det da. Prøv med en albina. Du skraper den av barken, Marita. Han skal fortsatt sitte fast i barken. Så du kan ikke skrapes bort, bortover. Ja. Er ikke så lett? Nei. Sånn, ja. Det var bedre. Måte å gjøre det. Da skjønner du. Har du begynt å brenne på den her? Ja. Men det skjer jo ingenting. Nei, ikke med en gang. Du må bruke den til å holde fast den her med, så den ikke går noe sted. Nå bommer du på det stålet. Er det der? Hvis vi tar det, så tyngden her, så legger vi oppi her. Er det den? Mhm. Det er vanskelig. Se hjertet da.